Han redder jo ikke et skudd. Edvard Tagseth. Nå. Vi skal spille... Hvilken ball skal jeg skyte med? Nei, slutt opp. Du starter. Jeg starter. Jeg kan starte. Tar jo den, da. Fy faen. Pressure, da. Faen, da. Bekk. Fy faen. 1-0. Hva er det? Tennis? Pilates. Tangvik! Gjør det ordentlig! Må det bli to mål for den her? Nei, det er jo 7 meter, da! Hei! Skutte jo fra 7 meter! Ny! Nei, skal... Han kan få den, han kan få den. Fin den, altså. Sender meg kveld, så tett skudd i mellomtiden, kan man ikke det? Trikseball? Trikseball. Vanskelig å rydde ned, da. Det er jo enkelt. Yes! Kom an! 2-1! Trikseball. Hva fikk du? Samme. Ah. Plastikk, yes! En skal skrues i krysset. Jeg vet ikke selv hvor den her treffet. Nei! Her en tar du faktisk, Tamir. Content kommer fra meg, i hvert fall. Skal du, Eddie? Nei? Jeg har den nå. Han redder jo ikke et skudd. Er du klar? Fy faen. Midt i? Ja! Plastikk, da. Den skal denges. Den går over, eller helt annet. Faen, den er fin, altså. Var ned, altså. Jeg får meg opp igjen. Jeg har lyst på den igjen, egentlig. Er det det, da? Ja! Hva fikk du? Plastikkball. Jeg må score, da. Ja. Den. Hva, det er jo ikke noe artig med fotball, da. Det er over. Nei, det er så dumt! Får betale bøtene mine, da. Det skal jeg ikke.